Halleluja. Har du forventning? Ja! Jeg har forventning! Ja! Sier du, jeg har forventning! Jeg har forventning! Og ingen omstendighet skal ta fra meg forventningen om at det er mer. Halleluja. Amen. Jeg har forventning til i kveld. Vi har tenkt i kveld til å ta inn et offer. Jeg synes vi skal ta inn et kjærlighetsgave til Tom og Jane Hammond. De tok jo inn en gave til denne tjenesten i går. Så det synes jeg var veldig, ja, veldig fantastisk at de kjente at de ville det. Men jeg kjenner at vi skal være med og så inn i deres tjeneste, som er et kjærlighetsoffer, det vil si det er pluss, for jeg har, kan du si, en avtale med de hva jeg, ikke sant, sår inn, gir inn. Men jeg synes det er alltid gøy å over, ikke sant, altså overdrive, er dere med? Er ikke det fantastisk? Altså, vi skulle enda mer kunne overdrive i det å velsigne Guds menn og kvinner som reiser i tjeneste for Herren. Det er vidunderkere å overdrive, overraske, det synes jeg. Så det skal vi gjøre her, så hvis du har veska di på rommet etc., så skal du få mulighet til å hente den etter hvert, så du vet det. Jeg vil også oppmuntre deg, du som blir velsignet av profetisk TV, av denne profetiske tjenesten, så er det jo slik at vi lever ikke av luft og kjærlighet, men vi lever i tro, gjør vi, og det er vidunderlig å gjøre. Og vi takker Gud for at vi under alle disse årene som vi har gjort denne tjenesten, så har Gud vært den som har ordinert hvert enkelt skritt vi har tatt. Vi har lagt alt materialet som vi har gjort her under disse årene. 10 år har vi faktisk produsert programmer, men i 2 perioder. Først så var det fra 2004 til 2007, og så tenkte vi at vi aldri mer skulle gjøre det. Jeg solgte alt utstyr. Ikke visste jeg at teknologien bare forsvant fra da det formatet til HD, så det var jo timing å gjøre det. Men du kan si at jeg tenkte at jeg aldri skulle gjøre det igjen. Men så var det slik at for i september 2012, så da, jeg har fått profeti av Jane Hammond. Det var på Windsor på våren det året. Men jeg tok jo ikke av det, fordi at det har ligget i hjertet mitt i mange år. Sharon Stone profeterte det på 90-tallet, at jeg skulle bringe menigheten inn i den teknologiske tidsalder. Og det smilte jo jeg godt av. Det var som Sara lo når hun fikk høre at hun som var en god alder skulle mors liv åpnes opp igjen. Men jeg smilte når hun delte det, men det har ligget der i alle disse årene. Men så var det slik da at når vi fikk det ordet i 2012, så kjente vi at det var tid å gjøre det. Og en del mennesker hadde sådd inn i denne tjenesten opp gjennom disse 10 årene. Og vi har opplevd at når folk sådde inn, så gikk det inn til en konto som var det vi ikke visste, altså en profetisk konto for noe som ikke vi visste. Så når Gud da talte til oss, bygg opp et TV-studio her, så kunne vi gjøre det. Er ikke det fantastisk? Så vi gjorde det uten at det skulle da bety lån og mas om noen ting, men vi kunne bare gå ut og så gjøre det. Og det er det at nå er vi i en fase av at jeg tror Gud har noe mer, noe som ligger der fremme. Jeg vet ikke helt hva det er. Jeg har noen riss av noen ting, men det er ikke så at det er materialisert. Så det du gjør, det er at du kan være en som blir en partner med profetisk TV. Det er ikke for at vi skal leve. Vi lever uansett om du sår inn
eller ikke sår inn. Er ikke det fantastisk? Så, du, så ikke så inn av sympati, men hvis du kjenner at du vil koble til denne tjenesten, så kan du bli en partner med Profetisk TV. Det er en god ting å gjøre. Er det noen av dere som har vært inne på web-tv og fått med dere noen av våre direkte sendingene? Det er faktisk mange av dere, ja. Og jeg vet at noen har kommet tilbake til Gud gjennom det, og andre har blitt frelst, for noen har tatt med seg sine familiemedlemmer og blitt frelst her på gården som et resultat av at de kom tilbake til Gud. Det synes jeg er fint. Men vårt hjerte er å utruste. Så derfor så vil vi ha utrustende programmer, inspirerende programmer, motiverende programmer og utfordrende programmer. Og det er jeg veldig glad for. For at jeg har fått høre det at du kan ikke ha tunge på dine programmer. Det skremmer jo vettet av folk. Men da tenker jeg sånn at, vet du hva, er det ikke... Jeg tror at hedningene blir mer skremt av hvor kaffe-frokost-TV-orientert kristne er. Bare jabber på og prater. Altså, er det noe? Det er vel bedre at det skjer noe. At det er noen som taler i tunger, og det er noen som roper ut, og det skjer noen ting. Jeg tror ikke faktisk at de, på en måte, hedningene blir redd for noe tungetale og saker og ting. Men de blir faktisk redd for å se det fantasiløse, hvor jeg i studio sier, velkommen til Profetisk TV, bla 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 bla, så holder jeg på noen minutter, og så har jeg noen gjester, hvis du forstår. Det er ikke bra for å nå hedningene. Derfor så er vi mest av alt interessert i hva? Å nå den troende, for å utruste deg. Vi tenker ikke først og fremst på å nå hedningene, for det krever for mye på TV og hente dem inn. Men biproduktet er at hedningene, de venter på noe som er noe mer. Så de kommer til å komme til Gud, fordi de ser at det er noen som tror på den levende Guden og bærer Gud med seg. Og det har vi faktisk begynt å se da gjennom denne kanalen. Så hvis du ønsker å bli en månedlig partner, så finnes der en sånn liten informasjon hvordan du kan bli det. Det er ikke sånn at du skal rekke opp din hånd og så få noe utlevert og levere tilbake, fordi da har vi deg kanskje for 2 måneder. Men det er sånn at du kan selv faktisk, hvis du i hjertet ditt ønsker å bli en partner med oss, så gjør du det når du kjenner det, hva du kjenner for. Men jeg oppmuntrer deg til å bli en partner med oss, for det er en velsignelse å løfte i sammen, også for det som ligger lengre fram. Så det er det du er med og sår inn i for framtiden. Men i kveld så vil jeg at vi skal faktisk begynne med det med en gang, rett og slett å så inn en kjærlighetsgave som da blir altså å overdrive litt. Jeg tror det er på tide at vi overdriver litt. Og er ikke det vidunderlig? Jeg husker godt, det var for noen år siden, så var jeg på Windsor og hørte Jane og Sharon og Tom. Og der ble jeg inspirert til å gjøre et ekstremt offer, hvilket jeg da kjente i mitt hjerte, det skal jeg gjøre. Så jeg... På en måte, det var ekstremt utifra der jeg sto der og da. Fordi at det å kunne gjøre noe ekstremt, overdrive noen ting, for å forvente å få en, hva skal jeg si, ekstrem velsignelse tilbake. Er dere med på den? Det er et prinsipp. Så i kveld, uten at du skal ha noen sånn stemning med lovsang etter, sånn, men det har med ditt hjerte, så kan du gå og så inn der eller på terminalen, og alt det er også den overdrivelsen vi skal gjøre som en symbolsk handling til våre venner ifra Florida, Tom og Jane Hammond. Amen. Så da kan vi gjøre det, og så bare begynner vi, og bare priser vi Herren samtidig som vi gjør det profetiske såkornet. Eller priser.
Shall flow rivers of water. Thank you, Father, for preparing our heart to let it flow to you, great Jesus. Hallelujah. I wanna be close, close to your side, so heaven is real and dead is alive. I wanna hear voices of angels above, singing as one, hallelujah. Holy, holy, God Almighty, great I am, who is worthy.
Father, we prepare this place for you can enjoy with us, Father. Receive from us, Father. Worship, oh, worship from us, Father. Oh, Father, we want that you smell good now, that you receive, Father, from us, the best we have, Father, the best we have. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. Oh, thank you, Father, for being here in this place. Thank you, Father. Oh, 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 thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Father, you are lovely Father, our powerful but lovely Father, Jesus. Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. All together we will say, Father vår, du som I himlen. We pray. Let's pray. Do it. Father vår, du som I himlen. La ditt navn hellige. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som I himlen. Gi oss I dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld. Som vi har forlatt våre skyldere. Led oss ikke I din fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren I evighet. Amen. Oh, Father. Oh, Father. Thank you, Father. Oh, thank you, Father. As sin is in heaven, Father. As sin is in heaven, Father. Oh, we declare now, that as it is in heaven, is here tonight. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom. Sim.
is the kingdom yours, is the power yours, is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom yours, is the power. Hallelujah, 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 hallelujah.
Prise Gud i ånden her før Jane Hammond kommer bare. Holy Kyrie, mira la morita la batte mora bella Kyrie la baides ida lando lende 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 me prago dai da sacrie oh shai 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 peria su dia su dia kirie lo pragirie alleluia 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 oh Father takk at du på dette sted. Takk at du i våre hjerter. Og takk at, Herre, vi kan gjøre rom, mer rom, for at din ånd, som du har utgitt i rikt mål, som det står skrevet, det skal flyte, strømme, velle fram, strømmer av levende vann. Herre, oh, shagadien alamassandro stidie, mo, riti balagorda baida so bella kiriela kiriela bordai pelor pelorier roca para sin dieso dei oh oh shakirie oh shagarei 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 oh shagarei shagarei oh Shagadei, Lori die, ja, ja. Halleluja, halleluja. Bare la det strømme ifra ditt indre. Oh, dype, oh, dype, lo, dype, ro. Og det bare flyter fram, det veller fram, som skriften har sagt, strømmer av levende vann ifra det innerste, dypeste i deg. Halleluja! Det ikke fra halsen opp, men det dypere. Bare kjenn på det. Oh, shaka de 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 repa gazaka de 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 sonaya. Mo prakidie, holy, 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 holy. Halleluja! Vi priser deg, vi lover deg, vi velsigner deg, og vi takker deg for at vi kan feire pinse. Takk at vi kunne samles her på dette sted, pinseaften, et apostolisk og profetisk folk. Og vi bare velsigner hver enkelt en, og vi bare takker deg, Fader, for Tom og Jane Hammond, Herre, som du har velsignet oss med denne samlingshelgen, Herre. Og vi bare takker deg, Fader. Fader, som, Herre, menigheten sådde inn, Herre, et kjærlighetsoffer til dem, Fader, så skal det multipliseres og bugne over. Så vi bare takker deg, Fader, Herre, for en velsignelse. Og vi bare takker deg, Fader, som vi har fått en overføring av deres salvelse, av det apostoliske og profetiske, for regioner og for nasjoner. Herre, så takker vi deg, Fader, priser deg, Fader, for at, Herre, du ikke ferdig, men vi har stor forventning til at du gjør noe nytt i oss, gjennom oss, ved det ord som vi skal høre, i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Hallelujah. Let's give the Lord one more big shout. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Hey! Woo! Amen. Amen. Amen.
Thank you, worship team. That was awesome. Takk, lovsangsteam. Det var fantastisk. Give them a hand. Amen. I think this young lady is a worship leader in the making. Jeg tror at denne unge jenta en lovsangsleder. I couldn't keep my eyes off of her. Jeg klarte ikke å holde øynene fra henne. Amen. How many feel full of life tonight? Hvor mange føler seg full av liv I kveld? Amen. The word of the Lord brings life, doesn't it? Herrens ord bringer liv, ikke sant? Well, tonight is actually in the Jewish calendar, tonight actually begins the festival of Pentecost. I kveld så begynner faktisk pinsekvelden, altså feiringen I den hebraiske kalender. And so we're going to really believe that God is going to baptize every one of us with the Holy Ghost and fire tonight. Så vi skal tro at Gud bare skal døpe oss I ånd og ild I kveld. How many of you could use some more fire? Så hvor mange som trenger mer ild? Do you know, sometimes we cry out and we say, Lord, send the fire. Noen ganger så roper vi ut og sier, Herre, send ilden. And then he does. Og så gjør han det. And we go, what is happening to my life? Og så sier vi, hva det som skjer I livet mitt? And the Lord said, that's the fire you prayed for. Og så sier Herren, det var den ilden du ba om. How many still want the fire? Hvor mange vil fremdeles ha ilden? Amen. Well, I'm going to be preaching out of a theme tonight that actually comes out of a movie. Jeg skal preke I kveld om et tema som kommer egentlig fra en film. Do you watch movies here in Norway? Ser dere på filmer her I Norge? Or are you more holy than that? Eller dere mer hellige enn det? Okay. Okay. Well, this is actually reaching back a couple of decades. Dette her går noen tiår tilbake. How many remember the Star Wars movies? Hvor mange der som husker Star Wars filmene? How many have never heard of the Star Wars movies? Hvor mange her som aldri har hørt om Star Wars filmene? No, really? Seriøst? Have you heard of the Star Wars movies? Okay, all right. I just didn't know if I was just getting old there or something. Jeg visste ikke om jeg bare begynte å bli gammel der, så jeg måtte bare sjekke. I like to say that I am the oldest member of the younger generation. Jeg liker å si at jeg den eldste I den yngste generasjonen. I refuse to get old, okay? Jeg nekter å bli gammel, okay? Anyway, the next Star Wars movie is going to be coming out at the end of this year. Den neste Star Wars-filmen kommer ut I slutten av dette året, faktisk. How many people are excited about that? Hvor mange som gleder seg over det? Do you know what this one's called? Vet dere hva denne heter? When I heard the title of this, Når jeg hørte titlen på denne her, I felt the Holy Ghost. Så kjente jeg den hellige ånd. Because the name of the title of the next Star Wars movie is The Force Awakens. Kraften vekkes det nye filmen, det den heter. If you were to Google the trailer for this upcoming movie, og hvis du googler traileren, eller ja, it says there is a force awakening. Så står det at det en kraft som våkner opp. Can you feel it? Kan dere kjenne det? It's a force of darkness. Det en kraft av mørke. And a force of light. Og en kraft av lyset. Da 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 da. When I saw this, I just got so excited. Og når jeg så dette, så ble jeg så begeistret. Because it's really describing Isaiah chapter 60. For det beskriver egentlig Jesaja kapittel 60. Which says, arise, shine, for your light has come. Som sier at reis deg I strålegang, lands for ditt lys har kommet. And the glory of the Lord is risen upon you. Og Herrens herlighet går over deg. Those first two words, arise, shine. Disse to ordene, reis deg og skinn. In the Hebrew, literally means wake up and be set on fire. På hebraisk så betyr det bokstavelig talt våkne opp og bli satt I brann. How many believe God is awakening His church? Hvor mange her det som tror at Gud vekker opp menigheten? How many believe God is bringing awakening to Norway? Hvor mange her det som tror at Gud bringer vekkelse til Norge? Can you feel it? Kan du kjenne det? But how many also recognize that there's something else waking up in the world today? Men hvor mange andre som kjenner at det noe annet som våknes også til livet her? There really is darkness awakening in the world today. Det virkelig et mørke som våkner opp I verden I dag. Really as never before. Som aldri før faktisk. When you watch the news, it feels like the world has gone crazy. Og når du ser på nyhetene, så ser det ut som verden bare har blitt helt gæren. And that's verse 2 of Isaiah 60. Og det vers 2 I Jesaja 60. It says, for darkness will cover the earth. For det står at mørke skal dekke jorden. And deep darkness will cover the people. Og dypt mørke skal dekke menneskene.
How many believe we're living in that day? Hvor mange her det som tror at vi lever I den tiden nå? How many know that if God's church doesn't arise, then darkness takes over? Hvor mange det som vet at hvis ikke Guds menighet reiser seg, så vil mørket ta over? But then we go to verse 3 of Isaiah 60. Men så går vi til vers 3 I Isaiah 60. It says, in the midst of darkness, så står det at det midt I mørket, it says, but the Lord will rise on you. Så ska Herren reise seg over deg. I want you to put your hand on your belly and say, he will rise on me. Og jeg vil at du skal legge hendene på magen og si, han skal reise seg over meg. And his glory will be seen on you. Og hans herlighet skal bli synlig I deg. Then the kings will come to your light. Så skal konger komme til ditt lys. It's interesting, it doesn't say his light. Det interessant, for det står ikke hans lys. It says your light. Det står ditt lys. But do you realize that the moon doesn't actually have light in itself? Men vet du at månen har faktisk ikke lys I seg selv? The moon is only a reflection of the sun. Månen blir bare reflektert av sola. Of ourselves, we don't have light. Og I oss selv så har ikke vi lys. But we will so brilliantly reflect his light. Men så briljant så reflekterer vi hans lys. That the kings will be drawn to us. Slik at kongene blir trukket til oss. And nations will come to the brightness of your rising. Og nasjonene vil komme til det, den klarheten I din oppvekkelse. You see, I believe that we're living in a day where we're really seeing the kingdom of God really standing up against the kingdom of darkness. Jeg tror at vi lever I en tid hvor Guds rike virkelig reiser seg opp mot mørkets rike. Now let me clear something up so that you don't get confused. Så la meg oppklare noe her nå sånn at du ikke blir forvirret. We are not preaching Gnosticism. Vi forkynner ikke gnosticisme. Because what Gnosticism teaches is that there's a God of good and a God of evil. For det lærer oss at det en Gud av det gode og en Gud av det onde. A God of light and a God of darkness. En Gud av lys og en Gud av mørke. And they're fighting it out to see who will have control over planet Earth. Og de kjemper mot hverandre for å se hvem som skal få kontroll over planeten Jorden. That's not actually what the Bible says. Og det ikke det Bibelen sier. The Bible says there is one God. Bibelen sier at det en Gud. Not two gods, but one God. Ikke to, men en. And he is a great big God. Han stor mektig Gud. The creator of heaven and earth. Skaperen av jord og himmel. And there's a little bitty devil. Og det lite grann djevel. Who's called the god of this world. Som kalles guden av denne verden. Who's only a fallen angel. Som bare en fallen engel. Great big God. Stor little Gud. Little bitty devil. Liten biten djevel. And yet we're finding that there's an antichrist spirit rising in the earth. Men allikevel så finner vi at det en antikrist ånd som reiser seg på jorden I dag. How many understand the great big God could take care of a little bitty devil? Hvor mange her som forstår at en stor kraftig Gud kan ta seg av denne lille djevelen? And what we've got to realize is greater is he that's in me than he that's in the world. Og det vi må forstå at det større han som I meg enn han som I verden. So there is a force that is awakening. Så det en kraft som reiser seg. We are seeing darkness awaken in the earth as never before. Vi ser mørket reiser seg I verden som aldri før. But the good news is the darker it gets, the brighter God's glory will shine through you. Men det fantastiske at jo mørkere det blir, jo større blir Herrens herlighet også. If it's dark, a little tiny light can drive out a whole lot of darkness. Hvis det mørkt, så kan bitte litt lys faktisk drive ut masse mørke. And that really is what we're seeing take place in the earth today. Og det det vi faktisk ser skje på jorden I dag. The Antichrist spirit is being stirred up. Antikrists ånd begynner å reise seg. Antichrist actually means against Christ. Antikrist betyr faktisk imot Kristus. And the word Christ actually means anointed one or the anointing. Og Kristus betyr den salvede. So anything that rises up against Christ or against the anointing. Så alt som reiser seg mot Kristus eller mot salvelsen. Is Antichrist. Antikrist. And personally, I'm more concerned about the Antichrist spirit in the church than outside the church. Og personlig så jeg mer bekymret for antikristene som ånd som I menigheten enn den som I verden. I'm more concerned about people that no longer preach the word of God as the word of God. Jeg mer bekymret over de som ikke lenger preker Guds ord sånn som Guds ord I'm more concerned about the spirit of religion masquerading as true Christianity. Jeg mer bekymret over kristne som går rundt og later som de kristne, men egentlig ikke kristne. But understand there's an antichrist spirit in the earth. Men forstå at en antikrist ånd på jorden. Never have we lived in a day in modern history where more Christians are being killed. Aldri har vi levd I en tid hvor faktisk så mange kristne blir drept. Because this antichrist system is arising. Fordi antikrist system begynner å reise seg.
The Antichrist spirit can basically be summed up in three things. Antikrists ånd kan faktisk summeres opp I tre ting. It brings a war over worship. Det bringer krig over lovprisning, tilbedelse. Who is going to be worshipped? So, hvem det som skal bli tilbedt? So the Antichrist spirit is rising up in Norway. Så antikristen reiser seg I Norge. Trying to determine who's actually going to be worshipped. Prøver å bestemme hvem som faktisk skal bli tilbedt. Are false pagan gods going to be worshipped? Skal falske guder bli lovprist? Is humanism or the human mind going to be worshipped? Eller skal humanisme eller menneskesinnet bli tilbedt? Or is Jesus going to be worshipped? Eller det Jesus som skal bli tilbedt? Come on, that it brings a war over. Worship. Kom igjen, det bringer en krig over tilbedelse. Sadly, in America, our president announced and said America is not a Christian nation. Dessverre så sa presidenten nå at Amerika ikke lenger en kristen nasjon. Well, I'm going to release a different decree. Vel, jeg skal uttale en annen bekjennelse. I'm going to decree that America still belongs to Jesus. Jeg skal proklamere at Amerika fremdeles tilhører Jesus. And regardless of what's changed here in Norway, I declare Norway still belongs to Jesus. Og uansett hva som blir sagt her I Norge, så bare deklarerer jeg at Jesus Herre her. And that Jesus will be worshipped here. At Jesus skal bli tilbedt her. This land belongs to Jesus. Dette landet tilhører Jesus. The second thing that the Antichrist spirit brings is a war over wealth. Og det andre den antikrists ånd bringer krig over rikdommer. And it tries to cut off the financial supply lines. Og den prøver å kutte av det finansielle. That's what the Antichrist spirit wants to do. Det det den antikrist It wants to control all the wealth in the nation. Den ønsker å kontrollere alle rikdommene I nasjonen. And use it for his demonic purposes. Og bruke det til hans egne demoniske meninger. Rather than the wealth being used for the promotion of the kingdom of God. Istedenfor for at rikdommen skal bruke for å få fremme Guds rike. And in every one of our lives, that's why Jesus said you cannot serve both God and mammon. Det derfor Jesus sier til oss alle sammen at vi kan ikke tjene både Gud og mammon. Because you see, mammon was not just another word for money. Fordi mammon var ikke bare et annet ord for penger. Mammon was actually a Canaanite deity. Mammon var faktisk en kananittisk god. Gud. He was the god of wealth and fortune. Han var gud av forfremmelse og rikdom. And what Mammon said is, if you worship me, I'll make sure you stay blessed. Og det Mammon egentlig sa var at hvis du tilber meg, så skal jeg sikre deg velsignelse. But if you stop worshiping me, I'll make sure you're cursed. Men hvis du stopper å tilbe meg, så skal jeg sørge for at du forbannet. Sounds like the Antichrist, doesn't it? Høres ut som antikrist, ikke sant? And so Jesus came and said, listen. You cannot serve both mammon and me. Så Jesus kom og sa, hør her, dere kan ikke tjene både mammon og meg. So every one of us have to determine what are we really serving. Så alle sammen av oss må bestemme oss for hvem det vi egentlig tjener. And who really is our God? Og hvem egentlig vår Gud? The third thing that gets controlled with an antichrist spirit. Det tredje som blir kontrollert av antikristen. Is power structures. Maktstrukturer. Governmental structures. Regjeringens struktur. So the first question says who is going to be worshipped? Så første spørsmålet hvem det som skal bli tilbedt? The second question says who's going to control the money? Og andre spørsmålet hvem det som skal kontrollere pengene? And the third one is who's going to set the laws? Og det tredje hvem det som skal sette lovene? Well, you see when Jesus called us as an ecclesia. Du skjønner at når Jesus kalte oss som en ecclesia. When he said I will build my church. Når han sa jeg skal bygge min menighet. He used the word ecclesia. Så brukte han ecclesia. And this is a term that the Greeks used as a governmental term. Og dette en term som myndighetene brukte som en myndighetsterm. And they were basically the Greek Senate. The ecclesia was the Greek Senate. Det var Greek Senate. Det greske. Det var det greske. And senatet. And Jesus said, I will build my church and the gates of hell will not prevail against my church. Og Jesus sa, jeg skal bygge min menighet og helvetes porter skal ikke få framgang der. Now we know that this word ecclesia means called out ones. Og vi vet at ecclesia betyr de utvalgte. And we've all used it to mean that we're called out of darkness into the kingdom of God's dear son. Og vi alle brukt det som at vi kalt ut av mørket inn til riket av Guds sønn. How many are glad you've been called out of darkness? Og hvor mange glad for at du kalt ut av mørket? Wave your hand if you're called out one. Vink med hendene hvis du kalt det.
But see, when Jesus said this, he wasn't just saying called out to be a congregation. Men han sa ikke bare det som at vi var kalt ut til å være en forsamling. He was saying called out to be a legislative body. Han sa at vi var kalt ut til å være et legeme. Because in the Greek culture, the ecclesia were the called out ones to rule. For I kulturen så var ekklesia de som var kalt til å regjere. Jesus said, I'm calling you out to rule and the gates of hell will not prevail against you. Jesus sier at jeg kaller deg ut til å regjere og helvetes porter skal ikke kunne stå seg imot deg. I'm calling you out to legislate in your city. Jeg kaller deg ut for å legislate. Gi lover. Okay, I'm calling you to set the rules in your territory. Sette regler I ditt territorie, sette lover. And then the Romans used this as a military term. Og romerne brukte dette som et militær måte å si ting på. The Roman ecclesia, romersk ecclesia, were called out from the general military population. Var kalt ut av fra general og militær samlingen. And they formed a specialized task force. Og de lagde spesielle sorry, I'm giving you all these crazy words, okay? Military troop. Militære tropper. And they had a very specific mission. Og de hadde et veldig spesifikt oppdrag. The Roman ecclesia, romersk ecclesia, was called to go into all the newly conquered Roman territory. Var gå inn I alle de nye de betatte stedene. And their mission was make this new territory look just like Rome. Og de fikk dem til å gjøre disse områdene til et sted som steder som lignet på Rom. Build buildings that look like Rome. Bygg bygninger der sånn at det ser ut som akkurat som Rom. Establish culture and customs that look like Rome. Og etablere kultur og måter å gjøre ting på sånn som det var I Rom. In other words, replicate Rome in this new territory. Så gjøre om dette her til Rom egentlig. Do you hear what Jesus is saying? Skjønner dere hva Jesus sier? I will build my ecclesia. Jeg skal bygge min ecclesia. My body of rulers. Min kropp som kommer med lover. An army of spiritual soldiers. En armé av åndelige soldater. And your mission is make this earth look like heaven. Og din misjon, ditt oppdrag å få dette stedet til å se ut som himmelen. Make Norway look like heaven. Få Norge til å se ut som himmelen. Come on, replicate heaven into Norway. Gjør himmelen til Norge, Norge til himmelen. Jesus goes on to say, I'll give you the keys of the kingdom. Og Jesus fortsetter med å si, jeg skal gi deg nøklene til riket. That whatever you bind will be bound and whatever you loose will be loosed. At hva enn du binder opp vil være bundet og hva enn du løser vil være løst. The Amplified Bible says whatever you forbid will be forbidden. Og The Amplified Bibelen sier at hva enn du forbyr skal være forbudt. And whatever you allow will be allowed. Og hva enn du tillater vil være tillatt. What are we forbidding and what are we allowing? Hva det vi forbyr og hva det vi tillater? There's going to be an antichrist spirit rising up. Det kommer til å være en antikriston som reiser seg opp. But God has given us power over that system. Men Gud har gitt oss kraft over det systemet. So that the glory of God could shine brighter and brighter out of us. Sånn at Herrens herlighet kan bare skinne klarere og klarere ut fra oss. So let's look at some of the things that Jesus has given us as a force against this antichrist force. Så la oss se på noe av det Jesus har gitt som en kraft imot denne antikriston. Matthew chapter 11 verse 12. Matteus kapittel 11 vers 12. Says the kingdom of heaven suffers violence and the violent take it by force. See how it says it. Matthew 11, 12. Yeah. Is that right? Mm. Yeah. Og fra døperen Johannes dager og til, nå trenger de seg inn I himmelens rike med makt, og de som trenger seg inn river det til seg. Another translation says it this way. Og I en annen oversettelse så står det sånn. The kingdom of heaven is forcefully advancing. Guds rike kommer seg kraftig frem. And forceful men lay hold of it. Og kraftige menn tar tak I det. Can you understand God wants us to be a force in the earth? Kan dere forstå at Gud ønsker at vi skal være en kraft her på denne jorda?
One of the first things the Lord has given us is the word of the Lord out of our mouths to be a force. Og noe Gud har gitt oss er Guds ord ut fra vår munn som skal være en kraft. When we prophesy, there's a force that's released. Når vi profeterer, så er det en kraft som kommer ut. And I don't just mean prophesying over one another in a meeting like this. Og jeg mener ikke bare at det å profetere for hverandre sånn som i et møte som dette. I mean driving around your city and prophesying. Men jeg mener å kjøre rundt i byen din og profetere. Standing in front of places where great sin is taking place and prophesying. Stå foran steder der hvor synd tar masse plass og rett og slett profetere til det stedet. Declaring the word of the Lord to the valley of dry bones. Og erklære Guds ord til disse tørre ben. Psalms 129 says the voice of the Lord is powerful. Og det står at Herrens stemme er kraftig. In English it says the voice of the Lord, it comes from a Hebrew word, koach. Det hebraiske ordet blir sagt som koach. And I don't know if this will translate any different, but it means the voice of the Lord is a force. Det betyr at Herrens ord er kraft. Det blir det samme. And it can push things back. Og det kan dytte ting bak. It can bring change. Det kan bringe forandring. There's a scripture in Isaiah 30 verse 31. Det er en skriftsted i Jesaja 30:31. And it says the voice of the Lord shatters the enemy. Og der står det at Herrens røst bryter ned fienden. So where you see the enemy operating? Så ser du at fienden opererer? Prophesy. Så profeter. Some of you have children that are rebelling against God. Og noen av dere har barn som går i opprør mot Gud. While they're asleep at night, go stand outside their door and prophesy to them. Mens de sover om natta, gå og stå utenfor døra deres og profeter. Because the voice of the Lord will shatter the enemy. Fordi Herrens røst skal bryte igjennom fiendens kraft. When you see wicked arising in the midst of your city, go prophesy against it. Og når du ser fæle mennesker reise seg opp midt i byen din, så profeter over det. I'm not even saying that somebody has to hear you. Så jeg sier ikke at noen må høre deg. Because the principalities and powers will hear you. Fordi makten og myndighetene vil høre deg. Come on, Jeremiah 23:29. Jeremia 23:29 says, "Is not my word like a fire?" says the Lord. Og der står det at det ikke mitt ord som en ild, sier Herren. And like a hammer that breaks the rock into pieces. Og som en hammer som bryter steinen i flere biter. Sometimes you just gotta prophesy and prophesy and prophesy again. Og noen ganger så må du bare profetere og profetere og profetere igjen. We had a spirit of poverty over our territory. Vi hadde en ånd av fattigdom over vårt territorium. And we prophesied over it for years. Og vi profeterte over det i årevis. God gave us words for years. Og Herren ga oss ord årevis. God gave us discernment and strategy. Gud ga oss tydninger og strategier. But there came a day when just like a battering ram would finally break through a gate. Men det kom en dag der hvor det bare virkelig brøt igjennom. The voice of the Lord caused that stronghold to shatter. Herrens ord fikk den festningen til å bryte sammen. And when that breakthrough happened, og når det gjennombruddet skjedde, we really went from being the poorest county in Florida to the wealthiest place in all of America in 18 months. Så gikk vi fra å være det fattigste stedet i Florida til å være det rikeste stedet i hele Florida. We had the wealthiest real estate market in all of America. Vi hadde den rikeste eiendomsmeglingsgreiene i hele Amerika. And 18 months before, we were the poorest place in Florida. Og 18 måneder tidligere så hadde vi vært det fattigste stedet i hele Florida. Why? Because the voice of the Lord is a force. Hvorfor? Fordi Herrens røst en kraft. The word of the Lord is a force. Herrens røst en kraft. Last night when we were saying, hey, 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 hey. Og i går når vi sa hey, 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 hey. It was like a hammer that was breaking the rock into pieces. Så var det som en hammer som bare brøt disse steinene i flere biter. And things were shifting in the spirit. Og ting bare begynte å skifte i det åndelige. Because the voice of breakthrough was being released. Fordi røsten av gjennombrudd ble løslatt. Now listen to what Jesus said in John chapter 6. Og hør på hva Jesus sier i Johannes kapittel 6. He said it's the spirit that gives life. Han sier at det er ånden som gir liv. King James says the spirit quickens. Og i King James så står det at ånden
forfrisker. Which means to bring to spiritual life. Som virkelig betyr å få åndelig liv. To restore you to life. Å gjenopprette deg til liv. But Jesus said, the words that I speak, they are spirit and they are life. Men Herren sa at de ord jeg taler, de ånd og de liv. This word life is the Greek word zoe. Og dette greske ordet liv zoe på gresk. And when I looked Zoe up, this is what it said. Og når jeg slo opp Zoe, så var det sto her. This is the definition of Zoe. Det her definisjonen til Zoe. Life. Liv. Then it goes on to explain that. Og så skal det forklare dette ordet. It says, not dead. Og der står det, ikke død. Great revelation, right? Flott åpenbaring, ikke sant? Not dead. That's the definition right there. Det definisjonen akkurat der. But it goes on to say it means the absolute fullness of life. Men det går videre med å si at det det absolutte fullendende av liv. It means real life. Fullstendig liv, virkelig liv. Active life. Aktivt liv. Vigorous life. Full of energy. Fullt av energi, liv. It means blessed and powerful. Det betyr velsignet og kraftfull. And it means strong. Og det betyr sterk. How many believe that God's word is a force? Hvor mange her det som tror at Guds ord en kraft? And that force brings life. Og den kraften bringer liv. Now, when we prophesy, it changes an atmosphere and it sets some things into motion. Når vi profeterer, så forandrer det på atmosfæren og det får noe til å begynne å bevege seg. I don't know how many of you were with us last year when I told the story about what happened to our building. Jeg vet ikke hvor mange som var med oss i fjor når jeg fortalte om hva som skjedde med bygningen vår i Florida. But we had a prophetic word that actually came from Cindy Jacobs in April. Men Sydney Jacobs hadde kommet med et ord fra Herren i april. And the Lord said through Cindy, she said the spirit of delay over your ministry has been broken. Og hun sa at den ånden av forsinkelse har blitt brutt. She said the curses that have been in the land have now been destroyed. Og de forbannelsene som har vært i landet, de nå ødelagt. And she began to prophesy and said this. Og hun begynte å profetere og hun sa dette. And the Lord says I'm going to move you into a season of renovation. Og Herren sier at jeg skal ta dere inn i en renoveringstid. And your whole church is going to be remodeled. Og hele kirken deres kommer til å bli omdekorert. All the colors are going to be different. Alle fargene kommer til å være annerledes. And this carpet is coming up. Og dette teppet kommer opp. Four times she said it. Fire ganger så sa hun det. This carpet is coming up. Dette teppet kommer opp. People were jumping and cheering. Folk hoppa og jubla. I didn't know they hated our carpet as bad. Jeg visste ikke at de hata gulvet vårt så mye. But people were excited with the word of the Lord. Men folk var så glad for Guds ord, begeistret. Now understand something. The voice of the Lord set something in motion. Du må forstå noe at Herrens ord satte noe i bevegelse. Because 3 weeks later, we had a massive 100-year flood. Fordi bare en stund etterpå så hadde vi en skikkelig stor flom. And our whole sanctuary flooded. Og hele menigheten var overfylt. And 3 weeks to the day of that prophecy, og 3 uker etter den profetien, we had to tear up our carpet. Så måtte vi rive opp teppet vårt. I saw that happening a little bit different when I heard the prophetic liksom word. Jeg hadde liksom tenkt at det skulle være litt annerledes når jeg fikk det profetiske ordet. I imagined it differently, okay? Jeg så det liksom for meg helt annerledes. But here's the other important part of the prophecy. Men her det andre som veldig viktig med profeti. She said, if you make the plan, I will pay for it, says the Lord. Fordi hun sa at hvis du planlegger, så skal jeg betale for det, sa Herren. Well, we didn't have any flood insurance. Vi hadde jo ikke noe flomforsikring. And it was going to cost us $200,000 to repair our church. Det kom til å koste oss $200,000 å reparere menigheten. But the Lord said, make the plan and I'll pay for it. Men Herren sa, planlegg og jeg skal betale for det. Within 4 months we had all the money we needed, miraculously. Og innen 4 måneder så hadde vi alle pengene vi trengte helt mirakuløst. And our renovation was complete by 5 months. Og renovasjonen var ferdig etter 5 måneder. It was a miracle. Det var et mirakel. But that miracle was set in motion by the word of the Lord. Men det miraklet ble satt i bevegelse ved Guds ord. So understand this. Så du må forstå dette. The Lord has declared this is a time of fulfillment. Herren har deklarert at dette en tid for fullbyrdelse. God has spoken and said this is a year of divine reversals. Gud har sagt at dette en tid for guddommelig
turn around. Snupunkt. It's time for some things to turn around. Det er på tide at noe begynner å snu seg nå. Some of you need your family situation to turn around. Noen trenger at familiesituasjonen skal snus. Some of you need your finances to turn around. Noen trenger at finansene dine skal snus. Some of you need prodigal children to turn around. Noen trenger at fortapte barn kommer tilbake. Some of you need your ministry to turn around. Noen trenger at din tjeneste skal Your business to turn around. Snus. Whatever it is. Hva enn det er. God is declaring divine reversal. Gud erklærer et guddommelig snupunkt. I want you to grab a hold of that prophetic word and declare it. Og jeg vil at du skal ta tak I det profetiske ordet og begynne å erklære det. I want you to go home and declare it over your home. Jeg vil at du skal gå hjem og begynne å erklære det over ditt hjem, over din by. Over your health. Over din helse. Over your family. Over din familie. You've got to let the word of the Lord be in your mouth. Du må la Herrens ord være I ditt munn. Let that word be a force that begins to clear away every obstacle. La det ordet være en kraft som bare dytter all av hindring vekk. The story this morning of Caitlin. Og historien som vi fortalte I morges om Caitlin. There were a lot of hindrances. Det var mange hinder der. But the word of the Lord was a force. Men Herrens ord var som en kraft. That cleared a way for fulfillment. Som klarte veien slik at det kunne fylle hennes det ordet. I prophesied to this one young lady one time. Jeg profeterte over denne unge dama en gang. Who had such a severe eating disorder, she looked like a skeleton. Som hadde en skikkelig spiseforstyrrelse, så ut som et skjelett. Her body was tiny from starving herself. Hennes kropp var så liten fordi hun hadde sultet seg selv. And the word of the Lord began to come to her. Og Herrens ord begynte å komme til henne. You will live and not die. Du skal leve, ikke dø. Your body is going to be fully restored. Kroppen din skal bli fullt ut restituert. And the Lord says, I'm going to give you a house full of children. Og Herren sier at jeg skal gi deg et hus fullt av barn. Well, the doctors had actually told her that she may not live. Og legen hadde faktisk sagt til henne at hun kom kanskje ikke til å overleve. And that she had so damaged her body, she would never be restored. At hun hadde skadet kroppen sin såpass mye at hun aldri kunne bli gjenopprettet fullt ut. And she absolutely would never be able to have children. Hun kunne absolutt ikke få barn. But the word of the Lord came. Men Herrens ord kom. As a force. Som en kraft. And said, not only will you live. Og sa, ikke bare skal du leve. But you'll be healthy and strong. Men du skal være sunn og sterk. And you will have children. Og du skal ha barn. Not just a child. Ikke bare ett barn. You'll have children. Du skal få barn. And the last I heard, she just gave birth to her seventh child. Og det siste jeg hørte, så ga hun nettopp, hun fødde nettopp sitt syvende barn. Now that's fulfillment. Det fullbrakt. Come on, the word of the Lord is a force. Hallo. Herrens ord en kraft. We've got to let the word of the Lord be in our mouths. Vi må la Herrens ord være I vår munn. It's not good enough just to come to a prophetic weekend. Det ikke bare bra nok å komme til en profetisk helg. And take nice sweet notes of what was said. Og ta fine notater av hva som skjedde. You've got to declare what God has declared. Du må begynne å erklære det Gud sier. You've got to let it be a force in your mouth. Du må la det være en kraft I din munn. Now listen, the second thing that's really, really a force in the earth is the power of the Holy Spirit. Og det andre som virkelig, en virkelig kraft, den hellige ånd. When you look up this word dunamis, og når du ser, slår opp dette ordet dunamis, it means that it's a force. Så betyr det at det en kraft. The Lord said, you shall receive a force when the Holy Ghost comes on you. Herren sier at du skal motta en kraft når den hellige ånd kommer over. And it's going to be a miracle working force. Og det kommer til å være en mirakelgjørende kraft. That's going to break the yoke of infirmity. Så kommer til å bryte åket av skader og sykdom. And it's going to release the strength of God. Og det kommer til å løse ut Guds styrke. Now in Ephesians chapter 6 verse 10. Og I Efeserne kapittel 6 vers 10. Paul said to Timothy, Paul said to the church at Ephesus. Så sa Paulus til brødrene I Efesus. Be strong in the Lord and in the power of his might. Vær sterk I Herren og I kraften av hans kraft. It's interesting when you look at this scripture in Hebrew. Og det interessant når du ser på dette skriftstedet på hebraisk. Because I just heard her say kraft, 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 kraft. For hun hørte meg nettopp si kraft, kraft, kraft. Because that's kind of what this says. For det egentlig det dette her sier. Be strong in the Lord. Vær sterk I Herren. It comes from a word dunamis. Det kommer fra dette ordet dunamis. Have the force of God. Ha Guds kraft. The power of God. Guds kraft. And then they use a different word for power. Og så bruker de et annet ord for kraft. They use the word kratos.
Og de bruker det ordet kratos, which means force, som betyr kraft, and strength, og styrke, and might, og and makt, power, og kraft. All these words are the same, see? And in the power of his might, makt. Makten av hans kraft. Do you think God, Paul's trying to say something to the church at Ephesus? Tror du Paulus prøvde å si noe til kirken I Ephesus? Actually, when it says be strong, it's a very interesting Hebrew word. I mean Greek word. Og det faktisk veldig interessant det ordet vær sterk. It's the word en dunamao. Det ordet, what she said? En dunamao. Let's say it together. En dunamano. En dunamao. En dunamano. It comes from the root word of dunamis. Det kommer fra dunamis ordet. But it means to be a vessel that is filled with dunamis. Men det betyr å være en krukke som fylt av dunamis. So the Lord is saying, be a vessel that's filled with dunamis. Så Herren sier, vær en krukke som fylt av dunamis. Now, to understand a little bit more about what Paul was saying. Og det å forstå litt mer hva Paulus egentlig sa her. We see this same word in 2 Timothy chapter 2 verse 1. Så ser vi det samme verset, den samme ordet I 2 Timoteus 2:1. And Paul was saying to Timothy, Paulus sier til Timoteus, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Han sier, min sønn, vær sterk I den nåde som Jesus Kristus har gitt. My son Timothy and dunamao. Han sier, min sønn Timoteus, dunamao. Be filled with dunamis. Vær fylt av dunamis. Now this is why Paul was saying this. Dette hvorfor Paulus sa dette. Paul started the church in Ephesus. Paulus startet menigheten I Ephesus. He won many souls. Han vant mange sjeler. He cast out many devils. Han kastet ut mange djeveler. And if you'll read the book of Acts, you'll know that great revival came to the city. Hvis du leser apostelgjerningene, så ser du at stor vekkelse kom til byen. How many believe great revival is coming to Norway? Hvor mange tror at stor vekkelse kommer til Norge? But you see, Ephesus was a city that was dedicated to magic and occult powers. Du skjønner at Efesus var en by som var dedikert til magi og okkulte ting. People travel from all over the world to come and learn how to operate in the occult in Ephesus. Folk kom fra overalt I verden for å lære om det okkulte og hvordan de kunne bruke det. De kom til Ephesus. Remember in the book of Acts where they had the bonfire of all the magic books? Og dere husker jo at de hadde dette store bålet der hvor de brente alle disse magibøkene og okkulte bøkene. That was in Ephesus. Det var I Ephesus. Not only that, it was also the center for goddess worship. Og det var faktisk sentrum for gudetilbedere. They had a huge statue of Diana. De hadde en stor statue av Diana. So it was the most idolatrous city. Så det var den mest utro by. The most filled with witchcraft city. Og den var mest fullt av det var en by som var så full av heksekraft. And in the temple of Diana, every family had to give one female to serve as a temple prostitute. Og I hvert av disse templene av Diana så måtte de gi, hver familie gi en kvinne som en kvinnelig tjener, altså prostituert I dette templet. It's pretty bad, right? Det ganske ille, altså. And yet God brought transformation to Ephesus. Kom Gud med forvandling til Ephesus. Do you think God can do something with Norway? Tror du Gud kan gjøre noe med Norge? Come on. Kom igjen. Paul built the largest church in the ancient world in Ephesus. Paulus bygde den største kirken I verden I Ephesus. And Ephesus was going through transformation. Og Ephesus gikk gjennom en forvandling. And Paul decided it's time for me to move on my missionary journeys. Og Paulus bestemte seg for at nå det på tide å komme seg videre at jeg går videre på tjenesten. So he left Timothy to become the pastor. Så han lot Timoteus da være pastoren. In Timothy's church was Mary, the mother of Jesus, and John the Revelator. Johannes, han som fikk åpenbaringen. How would you like to pastor them? Hvordan ville du likt å være pastor til dem? But all of a sudden, by 2 Timothy, there's all kinds of trouble in the city. Men vi kan se I 2 Timoteus at det masse problemer I denne byen. Now Nero is the emperor, and he's killing the Christians. Nero var keiser, og han drepte de kristne. The cult of Diana is starting to persecute the Christians.
Og kulten Diana, de prøvde å de begynte å forfølge menigheten. Suddenly the heretics or the people with false doctrine are coming into the church and dividing the church. Så begynte folk med falsk doktrin å komme inn i menigheten og splitte menigheten. And the spirit of religion starts to rise up. Og den religiøse ånd begynte å reise seg. Kind of bad, huh? Ganske ille, ikke sant? So what does Paul say to Timothy? Så hva det Paulus sier til Timoteus? He says endunomao. Han sier endunomao. Here is your key. Her nøkkelen din. Be filled with the power of the Holy Spirit. Bli fylt med kraften av den hellige ånd. Become a vessel. Bli en krukke. And let the Holy Spirit fill you. Og la den hellige ånd fylle deg. And when the Holy Spirit fills you. Og når den hellige ånd fyller deg. None of this bad stuff can touch you. Så kan ikke noe av dette ille og vonde røre deg. Now just to help you understand just a little bit more. Og bare det å få deg til å forstå litt mer nå. When the Greek writers used this word endunomao. Og når de greske skribentene brukte dette ordet endu. And when they were teaching Greek mythology. Og når de lærte gresk mytologi. Now I'm not teaching Greek mythology. Jeg lærer ikke her gresk mytologi. Okay. But this is how the Greek writers would use this word. Men dette sånn som de greske skribentene brukte dette ordet. They used it in the story of Hercules. De brukte den i historien om Hercules. Who was a human man. Som var en menneskelig mann. That the gods poured divine power into. Som gudene hadde sendt guddommelig kraft inn i. And made him superhuman. Og gjort han til et supermenneske. That's the word they chose when Paul said to Timothy, endunomao. Det det ordet de brukte når Paulus sier til Timoteus endunimano. You're a human being. Du et menneske. But God has filled you with all his power. Men Gud har fylt deg med all sin kraft. Now you are superhuman. Nå du et supermenneske. Do like this. Gjør sånn som dette. See, that's what Jesus said. I've given you power. Det det Jesus sa. I've given you dunamis. Det det Jesus sier, han jeg gir kraft. To do miracles. Til å gjøre mirakler. To have wholeness. Til å ha helhet. To have wholeness of mind. Til å ha helhet i sinn. Wholeness of body. Helhet i kropp. To have the power. Til å ha kraften. To be a force. Til å være en kraft. Regardless of the wickedness that's in the world. Uansett hva slags ondskap som finnes rundt i verden. Regardless of the darkness that's in the world. Uansett det mørke som i verden. God himself has filled you with his power. Gud selv har fylt deg med sin kraft. With his divine power. Med hans guddommelige kraft. So church in Norway, endunomao. Endunomao. Very good. Church in Norway, be filled with the power of the Holy Ghost. Norge, vær fylt med kraften av den hellige ånd. It's not just tongues. Det ikke bare tungetale. The tongues produce a power. Tungetale produserer en kraft, en makt. As a matter of fact, there have been some medical research studies done about what happens to the brain when we pray in tongues. Det har faktisk blitt gjort en forskning på hva som skjer med hjernen vår når vi ber i tunger. En medisinsk forskning. A secular university. På et sekulært universitet. Penn University in Pennsylvania. Penn University i Pennsylvania. Put a spirit-filled Christian into an MRI machine. De putta en åndsfylt kristen inn i en MR-maskin. That does the imaging of the brain. Som tar bilder av hjernen. This has been written up in many, many magazines. Og dette har blitt skrevet i mange magasiner. And the first thing they would have them do is begin to pray out loud. Og det første de fikk dem til å gjøre var å bare be høyt på engelsk. And they would show how all these different areas of the brain would light up. Og så de alle disse forskjellige stedene i hjernen som bare begynte å lyse opp. And then they would have them speak in tongues. Og så fikk de dem til å tale i tunger. And something very unusual happened. Og noe veldig uvanlig skjedde. The frontal lobe of the brain is where language comes from. Foran i hodet der språket kommer fra. And when somebody is praying in English, og når noen ber på engelsk, the frontal lobes of the brain are lit up because you're using your language. Så blir denne delen av hjernen lyst opp fordi du bruker jo ditt språk. But when you speak in tongues, the frontal lobes of the brain go completely silent. Men når du taler i tunger så blir dette her helt stille. Because it's not generated out of your language center. For det genererer ikke utifra ditt språk.
As a matter of fact, it's generated in a portion of the brain that they don't see lit up any other time. De ser faktisk at det genererer i en del av hjernen som aldri ellers lyser opp faktisk. And the doctors say, og legene sier, these people that believe that God takes over their brain to speak in tongues. Altså disse menneskene som tror at Gud tar over deres hjerne for når de taler i tunger. Well, it looks like they're right. Vel, det ser ut som de har rett. Is that amazing? Er ikke det fantastisk? The other thing that they've determined, og det andre de fant ut, is that when you pray in tongues, there's two chemicals that gets released out of your brain. At når du ber i tunger, så er det to kjemikalier som blir forløst i kroppen din. And these two chemicals increase the effectiveness of your immune system by 40%. Og disse to kjemikaliene forøker immunforsvaret ditt med how many? 40%, 40%. So some of us need healing in our bodies. Så noen som trenger helbredelse i kroppene våre. We ought to try speaking in tongues for an hour a day. Så la oss prøve å prate i tunger en time om dagen. Come on, if the doctor gives you pills and you go home and you take pills three times a day. Altså hvis legen gir deg piller og du tar de tre ganger om dagen. How about if we took tongues three times a day? Hva om vi bare da tok og talte i tunger tre ganger om dagen? These are what medical scientists have determined. Og dette faktisk hva medisinske forskere har funnet ut. So you see, God knew what he was doing when he filled us with his Holy Spirit. Så du skjønner at Gud, han visste hva han gjorde når han fylte oss med den hellige ånd. A force is generated that breaks things open. Det er en kraft som da genererer sånn at en kraft blir åpnet. Amen. Amen. Now one last force we're going to talk about. Og en kraft til vi skal snakke om. And then we're going to activate something. Så skal vi aktivisere litt. Because how many want to be filled with the Holy Ghost and power? Hvor mange er det som vil bli fylt med den hellige ånd og kraft? How many want to receive endunamao? Hvor mange er det som vil motta endunamao? To be filled with God's divine power straight from God, straight from heaven. Til å bli fylt med Guds kraft rett fra himmelen, rett fra tronen. But there's another force I want to take a couple minutes and talk about. Men det er en annen kraft jeg vil ta noen minutter og prate om. Because I believe there's a force of angels that's being awakened. For jeg tror at det en kraft av engler som blir vekt opp. I don't think we would argue that there's demons that have been awakened. Jeg tror ikke vi kan krangle om at det faktisk demoner som har blitt vekt opp. How many agree? There's probably been some demons som enige om dette her, at det demoner som har blitt vekt opp. But I want to remind you something. Men jeg vil minne dere på noe. When Lucifer fell and a third of the demons fell. Når Lucifer falt og en tredjedel av englene falt. There was twice as many angels as there were demons. Så var det to ganger så mye engler enn det var demoner. So there's at least twice as many angels. Så det i hvert fall minst to ganger så mye, dobbelt så mye engler. Now I know that there's a lot of talk about angels these days. Jeg vet at det mye snakk om engler i disse dager. And I know that there's a lot of strange things that people say about angels. Jeg vet at det mange merkelige ting folk sier om engler. But it's true that angels are moving among us. Men det sant at engler beveger seg blant oss. They are all over this property. De på hele denne eiendommen. Har du sett dem? I don't see them with my eyes, but I can see them. I can tell that they're here everywhere. Jeg kan ikke se dem med mine øyne, men jeg kan merke at de her. And when you actually study the scriptures about angels, og når du studerer skriften om engler, I'm going to have you read a couple of scriptures. Så skal jeg lese noen skriftsteder. Let's go to Hebrews 1. La oss gå til Hebreerne 1. Verse 13 and 14. Vers 13 og 14. Hebrews 1. Hebreerne 1. Verse 13 and 14. 13 and 14. And it says, but to which of his angels has he ever said, sit at my right hand till I make your enemies your footstool? Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those who will inherit salvation? Hebrews 1:14. Yeah, 13 and 14. Men til hvem av englene har han noen gang sagt, sett deg ved min høyre hånd til jeg legger dine fiender til skammel for dine føtter? Er det ikke alle tjenende ånder utsendt for å tjene dem som skal arve frelse? One of the translations says they're sent to assist those who are inheriting salvation. Det står at i en annen oversettelse at de sendt for å assistere oss for vår frelse. How many here plan on inheriting salvation? Hvor mange her det som planlegger å arve frelse?
Do we need to do an altar call? Trenger vi å gjøre en alter, et alterkall her? Okay. Angels have been sent to assist you. Engler har blitt sendt for å hjelpe deg. They've been sent to help you with your destiny. De har blitt sendt for å hjelpe deg med ditt kall. They've been sent to make sure you're in the right place at the right time. De har blitt sendt for å, at du skal være på rett plass til rett tid. When my husband read the story about the Shunammite woman. Når min mann leste ordet om den sunamittiske kvinnen. And it says there was a certain officer by the king sent to restore everything to the Shunammite. Så var det en offisier som ble sendt for å restituere alt som tilhørte henne. I believe that God is sending angels to assist us in restoring everything the enemy stolen. Jeg tror Gud sender engler for å hjelpe oss og kunne restituere alle de ting som tilhører oss. And I believe that angels are here to help us fulfill the prophetic destiny God's called us to. Og jeg tror at engler er her for å hjelpe oss og fullføre det, den profetiske kallet vi har på vårt liv. Now let's look at Psalms 103. Så la oss se på salmene 103. We could teach on angels for many, many hours, but we're just going to take 5 minutes. Vi kunne lært om engler I mange, mange timer, men vi skal bare ta noen minutter. Psalms 103, verse 20 and 21. Salme 103. Says, bless the Lord, you his angels, who excel in strength, who do his word, heeding the voice of his word. Bless the Lord, all you his hosts, you ministers of his, who do his pleasure. Lov Herren dere, hans engler, mektige kraft, som gjør etter hans ord og lyder hans ords røst. Lov Herren alle hans herskarer, dere, hans tjenere, som gjør det som til velbehag for ham. Now, the scripture, I don't believe that we have the right or the authority to command angels. Jeg tror ikke at vi verken har rett eller autoritet til å beordre engler. But this tells us that the angels heed God's word. Men dette forteller oss at englene, de hører Guds røst. So when we prophesy, så når vi profeterer, and when we repeat what's been prophesied, og når vi gjentar det som blitt profetert, and when we take the written word of God, og når vi tar Guds skrevne ord, and we begin to pray that and speak that into the atmosphere, og vi begynner å be det ut og tale det ut I believe angels are waiting to heed God's word. Så tror jeg engler der for å lyde Guds ord. And they will hear those words and they will work with you to bring a shift. Og de vil høre Guds ord og de vil begynne å jobbe med deg for å få dette skiftet til å skje. Listen, I can't tell you that I've seen with my eyes angels very often. Jeg kan ikke si at jeg har sett engler med mine fysiske øyne veldig ofte. But one time my husband and I were in a train station in Prague. Men en gang så var mannen min og jeg på en togstasjon I Prague, in Czech Republic, yeah. Prague. And we were in the train station and we couldn't figure out how to find our train. Og vi var på togstasjonen og vi kunne ikke finne ut hvordan vi skulle finne toget vårt. And we had big American luggage. Og vi hadde stor amerikansk bagasje. I'm always very impressed at how small you Europeans pack. Jeg alltid veldig imponert over hvor lite dere kan pakke. I pack my luggage like Noah packed the ark. Jeg pakker bagasjen min som Noah pakket arken. It says he took 7 of everything that was clean and 2 of everything unclean. Det sto at han tok 7 av alle de som var rene og 2 av de som var urene. That's how I pack my bags, okay? Det sånn jeg pakker kofferten min, okay? And so here we are in this train station trying to get to our train. Så her vi på togstasjonen og vi prøver å komme oss til toget. And we can't find anybody that speaks English to help us. Ingen som prater engelsk som kan hjelpe oss. And we can't figure out the signs. Og vi kan ikke finne ut av disse skiltene. Well, here was one of the things that was confusing when we first came to Europe. Og her noe av det som veldig forvirrende når vi først kom til Europa. You change the names of the cities. Dere forandrer navnene på byene. According to the language. Etter språket. Have you noticed that? Har du lagt merke til det? Okay, for example, in English. For eksempel på engelsk. We would call it Vienna. Så ville vi kalt det Vienna. In Austria, you'd call it Wien. Dere kaller det Wien. Wien, Wien. When we were driving from Paris to Amsterdam and the same city name changed 3 times. Når vi kjørte fra Paris til Amsterdam og samme byen forandret seg 3 ganger på skjermen. I was very confused. Og jeg var veldig forvirret. So we were trying to get to Vienna. Så vi prøvde å komme oss til Wien. And we didn't know that Vienna was Wien. Og vi visste ikke at Vienna var Wien.
Okay, I'm sorry. We're Americans, okay? Okay, unnskyld, vi amerikansk, okay? And so we were very confused. Så vi ble svært forvirret. So I had the two big bags, and my husband said, let me just go look and see if it's over on this platform. Og jeg hadde jo mine to svære kofferter, så mannen min sa at, okay, jeg skal gå og se om det er over på den plattformen der. And so I was standing with the bags. Så jeg sto da med bagasjen. And this little bitty wrinkled man. Og denne lille rynkete mannen. Remember the man from the turnip green story? Husker dere den mannen med disse tuniksene? I'm not sure why my angel looks like a little bitty wrinkled man, okay? Jeg ikke sikker på hvorfor min engel ser ut som en liten rynkete mann. Not sure about this, okay? Jeg ikke sikker på det der, men... But I'm standing in the middle of this with hundreds of people walking past me. Men jeg står midt I dette her med hundrevis av mennesker som går fram og tilbake foran meg. And I'm waiting for my husband. Og jeg venter på mannen. And I'm waiting. Og jeg venter. And I'm waiting. Og jeg venter. And he left me there with all the bags. Og han lot meg stå der med bagene. And he didn't come back. Og han kom ikke tilbake. And this little bitty man walks up to me. Og denne lille mannen kommer opp til meg. And he says, you go Wien. Og han sier, du til Wien? And I said, excuse me? Og jeg sier, unnskyld meg? He goes, Wien. Han sier, Wien? I said, og jeg bare, what are you saying? Hva det du sier? He said, Vienna. Og så sa han, Vienna. Oh. Og jeg bare, oh. Wien. Oh. Wien. Oh. He goes, come. Og han sa, kom. And he grabs my bags. Så tar han bagasjen min. And then he stops. Og så stopper han. And he turns around and he says, you go first class. Og så snur han seg og så sier han, du første klasse? Well, we didn't know what we were doing, but we bought first class tickets. Og vi visste jo ikke hva vi gjorde, men vi hadde kjøpt første klasse billetter. I got my ticket out. Så jeg tok ut billetten. And he says, see, you go first class. Så han sa sånn, ja, du skal på første klasse. How did he know that? Og jeg bare, hvordan visste han det? So then my husband sees what's happening. He goes, where is that man going with our bags? Så ser mannen min hva som skjer, og han tenker, hvor det mannen har tenkt seg med bagasjen vår? I said, I don't know, but we better follow him. Så jeg sa, jeg vet ikke, men vi burde følge ham. So he took us up on this train platform. Så han tok oss til denne togplattformen. And everybody was standing over here. Og alle sammen sto her. And he walked us all the way past these people. Og han fulgte oss forbi disse menneskene hele veien. And he walked us all the way to the end where nobody else was standing. Og han brakte oss helt til enden der hvor ingen andre sto. And he just stood there. Og han bare sto der. Rocking back and forth. Rygget fram og rokket fram og tilbake. You go Wien. Og så sa han, dere til Wien. You go first class. Dere første klasse. My husband's just looking at me like, what have you gotten us into? Og mannen min så på meg som bare, hva det du har fått oss opp I nå? Pretty soon here comes the train. Og snart så kom toget. It comes all the way down, stops right in front of us. Det kom hele veien ned og stoppet rett foran oss. The first class car. Førsteklassevogna. The man helps put our bags onto the train. Og mannen hjalp oss å ta bagene opp på... Big, heavy bags, American luggage. Store, tunge bager opp på toget. And I said, honey, he's doing this for money. We need to give him some money. Og jeg sa sånn, kjære, han gjør dette her for penger. Vi trenger å gi ham penger. Getting some money out. Så han finner noen penger fram. And he jumps off the train to give the man the money. Og så hopper han av toget for å gi mannen pengene. And the man is gone. Og så mannen borte. And we went. Og vi dro. That was an angel. Og vi tenkte, det var en engel. There was no place for him to go. Det var ingen plass han kunne gå der. A luggage angel. Thank you, Jesus. Det var en koffertengel. Bagasjeengel. Luggage angel. Var en bagasjeengel. Honestly, there's really no other explanation. Helt ærlig, det ikke noe annen forklaring. I didn't have my tickets out. Jeg hadde ikke billettene mine ute. Nobody knew where we were going. Det var ingen som visste hvor vi skulle. We didn't know where we were going. Vi visste ikke hvor vi skulle. And God looked down from heaven. Og Gud så ned fra himmelen. And he looked at us. Og han så på oss. And he's like, "Oh." Han tenkte bare, "Oh." Angels, somebody needs to go down there and help them. Eller noen må komme ned dit og hjelpe dem. And he sent an angel to help us. Så sendte han en engel for å hjelpe oss. I need a lot of help. Jeg trenger mye hjelp. Especially with my luggage. Spesielt med bagasjen min. How many understand this? That's real.
Forstår dere, dette er ekte. Engler er ekte. I was when I was younger, I didn't really know the reality of angels. Når jeg var en ung jente, så visste jeg egentlig ikke om virkeligheten om engler. But you know that 1 Corinthians 13 says, though I speak in the tongues of men or of angels. Men vet du at i 1. Korinterne 13 så står det faktisk at om jeg taler med menneskers tunger eller om jeg taler med englers tunger. There are times that we're speaking in tongues. Det er noen ganger når vi taler i tunger. And we are speaking an angel language. Og vi taler et englespråk. Now Psalms 91 says he gives his angels orders concerning us. Og det står i salmene at han gir englene befaling om oss. How many think that when we're praying in tongues that the angels are listening? Hvor mange tenker at når vi ber i tunger så hører englene etter? And the Holy Spirit can be calling on the angels. Og den hellige ånd kan kalle på englene. And saying come help them. Og si kom og hjelp dem. Now I didn't know the reality of this. Altså, jeg visste ikke virkeligheten av dette. But when I was in Bible college, I was out at the park with some friends. Men når jeg var på bibelskole, så var jeg ute i parken med noen venner. And I didn't know that it was a dangerous park. Og jeg visste ikke at det var en farlig park. And I definitely didn't know you didn't want to be there after dark. Og jeg visste i hvert fall ikke at du burde ikke være der etter mørket. It was a dangerous park in downtown Dallas. For det var en farlig park i downtown Dallas. And we were sitting in the park. Og vi satt i parken. And all of a sudden, I saw these two men approaching us. Og plutselig så jeg disse to menn som kom mot oss. And they had tattoos up and down their arms. Og de hadde tatueringer opp og ned hele armen. And as I looked at them, I realized that they had weapons. Og når jeg så på dem, så forsto jeg at de hadde våpen. One of them had a knife that was about this long. Og en av dem hadde en kniv som var omtrent så lang. And one of them had a big club. Og noen av dem hadde en stor klubbe, batong. Something to hit you over the head. Et eller annet å slå deg over hodet med. And they were walking right at us. Og de gikk rett mot oss. And I turned to my friend to say, "Do you see these two men that are coming?" Og jeg snudde meg til vennen min og sa, "Ser du disse to som kommer?" But instead, what came out of me? Men i stedet, det som kom ut av min munn. Shukarema karabasata. Jeg sa, "Shukarema karabasata." Rabareba koshori barabasata. I couldn't speak English. Jeg klarte ikke å prate engelsk. And I was starting to panic. Og jeg begynte å få panikk. Well, these two men walked right up to me. Og disse to mennene kom rett opp til meg. And I just looked at them. Og jeg bare så på dem. And I said, "Shut up, Akira, Masata." And they got this very confused look on their face. Og de fikk et veldig forvirret uttrykk i ansiktet. Now I don't know what happened. Jeg vet ikke hva som skjedde. I don't know if they saw a giant angel behind me. Jeg vet ikke om de så en svær engel bak meg. Or I don't know if they said we're not going to mess with a crazy woman. Eller at de sa til hverandre vi skal ikke tulle med denne gærne dama. But I will tell you they turned around and they walked away. Men jeg skal si dere, de snudde og de gikk. Come on. Kom igjen. Somehow. There was some kind of intervention there. Så var det et eller annet punkt der. Now we're praying in tongues a lot these days. Og vi ber i tunger veldig mye disse dager. I believe there's a revival of the language of the Holy Spirit. Og jeg tror det er en vekkelse for den hellige ånds språk. So much of the church is no longer even filled with the Holy Ghost. Det er så mange menigheter som ikke er fylt med Guds ånd engang, Guds hellige ånd. As a matter of fact, my husband and I preached in a conference. It was called an apostolic prophetic conference. Og jeg og mannen min, vi forkynte i en apostolisk profetisk konferanse et sted. There were 500 people there. Og det var 500 mennesker der. And the first night we gave an invitation for people to receive the baptism of the Holy Spirit. Og første kvelden så ga vi en invitasjon til at menneskene kunne komme fram og få dåpen i Den hellige ånd. Now these are people that paid money to come to an apostolic prophetic conference. Og dette er mennesker som betalte penger for å komme til en profetisk apostolisk konferanse. 125 of the people needed the Holy Ghost. 125 mennesker trengte den hellige ånd. At our conference at CI. På vår konferanse. We had a conference one time that was a watchman intercessor conference. Vi hadde en konferanse en gang som var en sånn vekter forbeder konferanse. You would think that people coming to that conference and paying money to come are filled with the Holy Spirit. At de som kom til denne konferansen og betalte penger for å komme til denne konferansen var faktisk fylt med den hellige ånd. But when we gave an invitation for anybody that might not be. Men når vi ga en invitasjon til noen å komme som faktisk kanskje ikke hadde den hellige ånd. We had 60 people come. Så kom det 60 mennesker.
Because they're not being taught. Fordi de blir ikke lært. One of the things that's going to spark the revival. Og noe av det som kommer til å virkelig gniste opp vekkelsen. Is the church is going to get baptized in the Holy Ghost. At menigheten skal bli døpt i den hellige ånd. If they needed it on the day of Pentecost. Vi kommer til å trenge en pinsedag. We need it today. Hvis vi trenger det, så trenger vi det virkelig i dag. So I want you to stand up and we're going to do something. Så jeg vil at vi skal reise oss opp og vi skal gjøre noe. Because one of the things that we're going to do first is we're going to activate the miraculous power of God in the Holy Spirit. Noe av det første vi skal gjøre å aktivisere the miraculous power of God in receiving the Holy Spirit. Den mirakuløse kraften av Gud I oss. And if you're here and you don't yet pray in tongues. Og hvis du her og du ennå ikke ber I tunger. I didn't say all that to shame you. Jeg sa ikke det for å gjøre skam på deg. I said if you're not filled with the Holy Spirit and pray in tongues. Men jeg sier at hvis ikke du fylt med den hellige ånd og ber I tunger. Tonight's your night. Så I kveld kvelden. What better time than Hvilket Pentecost? Hvilket bedre tidspunkt enn pinsen? To get filled with the Holy Ghost. For å bli fylt med den hellige ånd. And so I want to first ask, is there anyone here that does not pray in tongues? Så jeg vil først spørre, det noen her som ikke ber I tunger ennå? You can be bold if du kan være frimodig. Okay, so everybody okay. Here prays in tongues. Så alle her ber I tunger. So what we're going to do now så det vi skal gjøre nå, is we're going to get refilled. At vi skal bli gjenfylt. And we're going to stir up the Spirit of God that's inside of us. Vi skal bare få frem denne Guds ånd som I oss. But here's what else we're going to do. Og dette noe annet vi også skal gjøre. If angels are listening for their language, hvis engler hører etter sitt språk, I believe that there are miracles in our tongues tonight. Så tror jeg at det mirakler I våre tunger I kveld. If angels are sent to assist us, hvis engler sendt for å hjelpe oss, how many need some help? Hvor mange det som trenger hjelp her? Both my hands are up. Begge mine hender opp. And maybe one of my feet. Kanskje en av føttene mine. I need lots of help. Jeg trenger masse hjelp. Okay. Okay. So what we're going to do is we're going to pray in tongues together. Så det vi skal gjøre å be tunger sammen. We're going to pray that the Lord would release a fresh baptism on us. Vi skal be om at den hellige ånd skal bare løse en forfrisket dåp I oss. But at the same time, we're going to believe that God is going to release something into the spiritual atmosphere. Men også skal vi tro for at Gud skal løse ut noe I den åndelige atmosfæren. Orders for angels. Ordre for engler. To go set us up for divine appointments. Til å sette oss opp for guddommelige møter. To go open doors that have been closed. Til å åpne dører som har vært lukket. To begin to break some things open over our homes or over our territory. Til å bryte noe opp som har vært lukket over våre hjem eller menigheter. Amen. Amen. And just to build your faith, let me tell you one more story and then we'll do this. Og bare for å bygge din tro, la meg fortelle dere en historie, så skal vi gjøre dette. Just a few months ago, we did this in a meeting. Bare for et par måneder siden, så gjorde vi dette I et møte. And there was a husband and a wife there that had a niece that had a traumatic brain injury. Og det var et ektepar der som hadde en niese som hadde en hjerneskade. For over a year, she had been laying in a coma in the hospital. Og I over et år hadde hun ligget I koma. They put her on a feeding tube. De hadde gitt henne intravenøs mat. She was only in her 20s. Hun var bare 20-årene. But she was completely unresponsive. Men hun ga ikke respons I det hele tatt. And the doctors had been after the family to disconnect all the machines. Og doktorene hadde vært ute etter familien hele tiden og sagt at dere nødt til å koble fra just to let her die. Denne respiratoren og bare la henne dø. But the family didn't want to let her die. Men familien ville ikke la henne dø. Because they were believing for a miracle. For de trodde for et mirakel. But here it is a full year later. Men her var det et helt år senere. And it seems more impossible than ever. Og det virka mer umulig enn noen gang. But this couple decided, you know, we're going to believe that God will send angels. Men de sa at vet du hva, vi skal tro at Gud skal sende engler. To help this situation. Til å hjelpe oss I denne situasjonen. And so they joined hands and they began to pray in tongues. Så de holdt hverandre I hendene og begynte å be I tunger. And they began to do this activation. Og de begynte å gjøre den aktiviseringen. Though I speak in the tongues of men and angels. Selv om jeg taler I mennesker eller engles tunge. We finished the activation and closed out the meeting. Så vi ble ferdig med aktiviseringen, vi avsluttet møtet. And as I was out getting in the car to leave the meeting. Og når jeg skulle ut I bilen for å forlate møtet. This couple came running out to me to tell me. Så springer dette paret etter meg for å fortelle meg. That 1,000 miles away. For 1,000 kilometer unna. While they were praying in tongues. Mens vi ba I tunger. Their niece woke up from her coma. Så våknet niesen opp fra koma. Halleluja.
And I just wondered. Og jeg bare undret meg. Have we been missing something? Er det noe vi har gått glipp av? I don't pretend to have all the answers here. Jeg later ikke som jeg har alle svarene her. All I know is that a miracle happened. Alt jeg vet er at mirakel tok sted. How many believe God has miracles for you? Hvor mange er det som tror at Gud har et mirakel for deg? So we're going to lift up our hands. Så vi skal løfte våre hender. And we're going to pray. Og vi skal be. And we're going to release an authority in the spirit. Og vi skal løse en autoritet I åndeverdenen. We're going to pray that God baptizes us with the Holy Ghost and fire. Vi skal be at Herren skal døpe oss med den hellige ånd og ild. And that we're going to speak with the language of angels. Og at vi skal tale englers tunge. To release the miracles. For å få løse miraklene. Shiva la bakoto lo driava la basso. Imba ba ba drio kondere driava la bassa kata. Eva la basso koto driava la massa kata. Le mama mama ba driava la bassa kata. Ivo sheva la bakonde be batata. Ni mama ba drio sho ba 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 driava la massa ka. Ava la basso golo driava la bassa ite. Iva la basso koto driava la bassa ta. Eva la massa kata driava la bassa ta. Eva la ladrio driava la bassa kata drianda. Iva la massa dalla ladrio driava la massa. Oh, shiva la bacata driava la bassa ite. Iva ma ba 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 ladria kata ladria la ladrio shoko driava la bata. Iva ba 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 ladrio driava la bacata driava la basso go driata. Iva la basso dalla driava la bacata ladrio to driava la bassa ta. Iva ba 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 ladria. Hallelujah. I want you to turn around and lay hands on somebody and release the fire of God to them now. Continue to pray in tongues. Legg hendene på noen og forløs dem. Fortsett å be I tunger. Lay hands on each other. Lay hands on each other. Sha-la-la-la-la. Release the fire of God. Just lay hands on somebody. Release the fire of God right now. Ho, shibakata. Thank you.
Shandai. Now. Now, let's do this. Let's do this. Let's release. Let's release that same. Let's release that same fire now for the nation of Norway. Låt utlösa den samma ilden nu över Norge. And let's begin to pray that that God will send angel armies all over Norway. Och låt oss be om att Herren vill sända änglaarméer över hela Norge. To begin to bring the awakening of the force of the church in the land. För att bringa väckelsen I hela Norge. So let's lift up our hands. Så låt oss lyfta våra händer. And let's pray that God pours fire out on Norway tonight. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, we woke up the angel armies. Jeg tror vi vekte englearmeen nå. Come on, let's give the Lord a shout. One more shout of praise. Hallelujah! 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 Vet du hva? Jeg skal si dere med en gang vi begynte å be I tunger, så bare hoppa statistikken opp på profetisk TV der. Tjo! Altså, det bare sånn, bare tjo! Rett opp! Ikke det herlig? Fordi at jeg var litt nervøs for at de hadde skrudd av, for jeg sier, dette bra profetisk TV. Dette bra profetisk TV. Ja, jeg sier ikke at det bra kristen TV. Men jeg sier det bra profetisk TV. Halleluja! Ho! Halleluja! Så det sannelig en oppvåkning. En oppvåkning. Og så gjør vi videre rom. Og jeg tenker på det at det artikulerer. Rasha kardala mandale. Rysi dypagazan. Jeg bare ser at din munn går. Og jeg ser at du går dypere ned. Og du får nye ord. Nytt vokabular. I lovprisning, i tilbedelsen, i bønnene dine. Og du kjenner at akkurat som vi har fått høre her. At det gjør noe med deg. Du blir immun mot å bli deprimert. Du blir immun mot å gi opp fordi du møter motstand. Du ser bare muligheter! Muligheter! For at Gud kan komme og vise sin storhet. Amen. Ikke det vidunderlig å ha slik vidunderlig undervisning? Jeg må bare si det. At vi så begjæret. Så takknemlige. We are so thankful. And so excited over
your ministry, your preaching, teaching, it's so amazing. We feel that we are in the same, hallelujah, spirit. It's so awesome. We are so in love with you. So, amen. Yes, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wow. Wow. Jeg tror vi skal bare... Jeg tror ikke... Oh, hallelujah! Hallelujah! Amen. Ho! Oh. Hallelujah! Oh! Jeg tror vi skal få Jan og Abigail og om Malin er her eller om hun sover eller er ute og leker med barna, vet ikke jeg. Men det er fantastisk. Jan og Abigail, jeg kan fortelle deg at de kommer når vi har møter i Østfold. Hver gang kommer de. De pakker ned sitt utstyr i sitt hjem. Så kjører de til Dilling. Så pakker de opp sitt utstyr. Setter det opp. Så leder de lovsang. Noen ganger er det ikke så lenge, andre ganger er det lengre. Alt avhenger av ånden. De er hele familien der, stort sett. Malin, priser Herren. Isak spiller gitar. Gabriel spiller trommer. Altså, de er et familieministry. Og vet du hva, så er de der. Når kvelden er omme, og de har vært med og bedt for noen, og det er den velsignelsen. Fordi han opplever jo, som han sa til meg, det er så vidunderlig å operere sammen, for da er det 10 ganger sterkere styrke enn når vi tjenester hjemme. Det er en velsignelse. Men så pakker de ned sitt utstyr, reiser hjem, for så pakker de opp igjen. Altså, det er faktisk masse arbeid. Denne gangen så er det jo keyboardene og litt sånn, men når de da pakker opp i Østfold, så er det hele lydanlegg og alt sammen. Og det må jeg si, det gjør de hver eneste fredag vi er i Østfold. Jeg bare opplever at Guds salvelse er over dette teamet. Og de står i trofast tjeneste hver fredag i sitt hjem. De har stor plass. De har vært gjennom oppturer og nedturer i den korte tiden de har stått i tro der nede i Sarpsborg. Fredrikstad-området. Men vet du hva? De har ikke gitt seg. Og det er akkurat det jeg vil si til alle sammen, at dere må ikke gi dere. Vi har hatt opp, og vi har hatt ned. Du har blitt ordinert til noen ting som er større enn deg selv. Og Gud kommer alltid i sin tid. Det kan virke som han kan bruke noe lengre tid enn det du og jeg kunne tenkt han bruker. Men han kommer alltid i tide. Han kommer alltid i tide. Så vi skal bare prise Herren som et takkoffer for det som har skjedd. Om du føler at du må reise herifra, så er det så at dette er, hva skal jeg si, overflodsdelen. Så her kan vi prise Gud så lenge vi kjenner for det. Men du som har noen ting du må ut til for å kanskje hente styrke for å ta den, vet du hva, det er en ny dag i morgen også. Så, amen. Så gjør du det, men vi bare har litt lovprising og tilbedelse her som en avslutning. Og så vil jeg oppmuntre deg, vi ser at det er noen bøker igjen av Dreams and Visions, av Cyprus Decree, og for å si det sånn, det er en del kvinner her, altså den boken som heter Deborah. Ho! Halleluja! For løvinnen reiser seg i nasjonen. Det er løvinnens tid, og den er en dynamisk bok å lese. For oss alle, til og med oss menn, burde ha lest den boken. Amen. Så tar du del av det om du kjenner for det. Amen. Yeah.
these angels now moving around Norway, and all the air will be full of His glory. Hallelujah. Hele jorden. Oh, Father, I was so thank you. Jesus Christ. Hallelujah. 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 We declare one more time. Hele jorden full of His glory. Hele jorden.